I dag en litt spesiell dag for meg, for Healthworld, og jeg tenker til spesielle anledninger må man også gjøre spesielle ting. Så det har gjort at jeg har lagt en PowerPoint-presentasjon, og det faktisk den andre jeg har lagt i mitt liv. Den første var en slide, og denne her fem slides. Så det, jeg har fem minutter på meg, så det bør holde. Dette den første sliden som sier velkommen til Healthworld. Så velkommen til Healthworld. Da går vi videre til den andre, og da vil jeg prøve å fortelle hvorfor Healthworld viktig, eller for å være litt mindre beskjeden, og fortelle hvorfor kombinasjonen å ha politikerne og myndighetene og IT-bransjen og helsesektoren samme på samme tidspunkt og snakke sammen, hvorfor det viktig og helt avgjørende. Helsesektoren står kanskje for den største oppgave vi har hatt noen gang i offentlig sektor, både i Norge og i resten av verden. Og teknologibiten i det utrolig viktig. Helsesektoren møter alle mennesker ut i samfunnet og skal gi helsetjenester. De må vi ha med i debatten om hvordan helsevesenet skal se ut i fremtiden. Hvorfor IT-bransjen viktig? Vel, jeg vet ikke om noen av dere har en idé om hvor mange utviklere det finnes her i verden som jobber innenfor IT-bransjen med å utvikle helseløsninger. Det fryktelig mange, det tusenvis og tusenvis. Og de vet faktisk hvor teknologiutviklingen går, hvilken vei den går, hva vi kan forvente om ett år, om tre år, om fem år og ti år. Selv om det mye ukjent, IT-bransjen veldig fremtidsrettet, og de vet hva som kommer om noen år. Hvis vi ikke tar med dem i debatten, så kommer vi ikke noen vei. Politikere, myndighetene, vel, det fint de her i dag også. De sitter på pengesekken, de bestemmer lover og regler, og hvis ikke de med på debatten og får innsikt i hva helsesektoren ønsker, og hva IT-bransjen har å by på, så går det galt. Ok, disse tre grupper har vi. Betyr det at hvis vi har de tre samme og lar dem snakke sammen, at vi har en garanti at det går bra? Det har vi da alldeles ikke. Fordi vi vet at i England har ting gått veldig galt, og der har de brukt vel sånn ca. 100 milliarder på IT-systemet som ikke fungerer. Vi kan si veldig mye om hvorfor det ikke fungerte der, men vi er i hvert fall sikre på at snakker vi alle sammen, så ikke det en garanti til at det går bra. Men snakker vi ikke sammen, da det i hvert fall en garanti for at det går galt. Ok, IT-bransjen, politikerne, myndighetene og helsesektoren. Det noen som mangler? Jo, vi har disse pasienter. Har vi pasienter? Eller må vi kanskje kvitte oss med hele ideen om pasienten? Fordi pasienten, hele begrepet og ordet pasient går ut fra at vi har en kropp som en bil, og når det noe feil, så kjører vi inn i bilgarasjen, så rettes det opp, og så kjører vi ut igjen. Det en oppfatning av helse og helsevesenet som jeg mener vi må kvitte oss med, og vi også i ferd med å kvitte oss med. Vi må snu det på hodet og må si vi som mennesker har vår helse fra det øyeblikket vi blir født til vi dør. Det noe vi bare med oss. Vi innom masse institusjoner, og vi har god helse, og vi har dårlig helse, og mange møter eller færre møter med helsevesenet, men så lenge vi definerer oss som pasient, så tror jeg at vi har feil fokus på hva helse dreier seg om. Men det selvsagt en debatt. Hva gjør vi i dag? Skal vi se. Vi får først helseministeren i åpningen. Da får vi Jennifer Selmer fra kommet hele veien fra Kanada, som skal fortelle hvordan vi kan hette Health InfoWay fungerer. Og så har vi Kristin Skogen Lund, som skal fortelle litt om hva næringen, hva bransjen kan bidra med i helsesektoren. Da har vi ulike parallellsesjoner, og der kan dere finne informasjon om på disse ark. Og lunch, som går gjennom dagen, så får vi Lucien Engelen, som kommer fra Nederland, og han forteller en del om fremtidsrettede helseprosjekter, delvis fra Silicon Valley og fra Europa. Og til slutt har vi en debatt med spennende folk. Så jeg håper at dere alle har anledning å være med hele dagen.
Dan kom je tilbake til første slide igjen, og sier velkommen til Hellsworth.